Det viktigste det er jo at selskapene har sikring som en høy prioritet, og at ledelsen følger opp at de truslene som kan true den enkelte innretning, som kan true selskapene, faktisk blir fulgt opp med tanke på å etablere gode, robuste barrierer. Hendelser, forsøk på datainnbrudd, hvor mange innrømmer det, hvor mange innrømmer at de har hatt et datainnbrudd, hvor mange vet at de har hatt et datainnbrudd, og hvor mange vet at mailen din ikke er hacket, men noen har logget på, som deg, og bruker den. Vi har en spesiell oppmerksomhet knyttet til IKT-sikring. Vi gjennomfører en tilsynsserie i disse dager. Og det er fordi at vi ser at dette er kanskje den største trusselen for petroleumsnæringen og forstått andre næringer. Og at det er viktig at den her har tilstrekkelig oppmerksomhet og ressurser. Noen har et partnerskap som gjør at NSM er med og titter litt på det som går inn i selskapene. Men det er selskapene som har ansvar for sin virksomhet. Selskapene har bygd opp mye kompetanse på å håndtere risiko og jobbe med risikostyring. Vi tror at det er mye å hente ved at de som har jobbet med risikostyring i forhold til utilsikta uønska handlinger, at de bruker de systemene og innenfor å beskytte seg i forhold til villa uønska handlinger. Og når jeg snakker om struktur, så tenker jeg på styringssystem, prosesser, rutiner, verktøy, all strukturen som jeg antar at det er mange fagfolk her, sånn som oss, er veldig glad i. Det må være på plass for å få det til på en god måte. Så må vi ha kompetanse i organisasjonen for å bruke den strukturen. Det er viktig, ellers så funker det ikke. Og så må vi ha en kultur for etterlevelse. Men det er jo i seg selv en ganske stor utfordring. Det var spennende å ha den diskusjonen med her i pausen, hvor vi diskuterte med en som kom fra IT, og jeg som kommer mer fra tradisjonell sikkerhet. Og så er spørsmålet, hva gjør du? Holder du i gelenderet, eller låser du PC når du går fra kontoret? Det sier litt om hvor vanskelig det er å få en kultur. For folk som kommer fra HMS, de parkerer riktig og holder i gelenderet og gjør sånne ting, men de låser ikke PC-en, og motsatt. Det krever å ta det litt innover seg på en litt helhetlig måte. Næringen må også prioritere og øve, sånn at den da får testet at det sikringsnivået den har er tilstrekkelig i forhold til trusselbildet. Og at den da gjennom øvelser får styrke kompetansen den har for å beskytte seg i forhold til ville uønskede handlinger.